Da er opptaket i gang. Som dere ser, så er statsbudsjettet kommet i dag. Det er jo et forslag. Det er ikke vedtaket. Det vil sikkert komme endringer. Men jeg jobber dette inn i kurset, slik at dere er klar over det, i det som kommer når det gjelder norske skatt. Det er generelt sett, kan jeg bare si det slik, at det er ikke de store endringene som finnes det. Det er ingenting endring som skjer på hverken på avskrivningsgrunnlag eller skattesats for bedrifter. Slik at vi ikke får noen sånne voldsomme endringer, men det blir litt personlige endringer da, for dere som personer. Og det skal vi se på når den tid kommer. Er det noen spørsmål fra dere fra om statsbudsjettet? Jeg har vært gjennom det så vidt. Greit. Målsetningen med meg, og når jeg presenterer statsbudsjettet for dere i år, så er det jo slik at dere kan beregne skatten nesten på kronen, ikke sant? Så det argumentet som folk kommer med, for eksempel at nå får jeg igjen penger på skatten, ja, det er veldig lite smart. Og det bør dere unngå. Og dere bør i hvert fall unngå det etter dere er ferdig med det kurset her. Ellers har jo media vært ute etter og spurt etter dette her, men generelt sett så sier jeg sånn nei på slike henvendelser. Vi forklarer oss med det på studiesiden, ikke sant? For det blir bare kort og sånn veldig små snutter på media. Så vi lar det ligge. I midlertid så er jeg mer interessert i å se på de faglige elementene. Og det vi skal begynne lite med en kort repetisjon. Og det dreier seg om den her først. Separasjonsteoremet som vi hadde oppe sist. Og som baserer seg på den figuren som vi hadde med oss. Der selskapet tar utgangspunkt i alle disse her fysiske investeringsalternativene. Hvis dere er i tvil om hvordan dere skal få det opp, og hvordan den kommer opp, så viser det i oppgaven rett etter klokken 4 i dag. Slik at jeg kan tegne opp til dere den fysiske linjen, og hvordan den dukker opp. For den er rimelig grei å kunne beregne, og kunne tegne opp uten noe som helst problem. Den andre, den er litt mer sånn oransje. Det er rett og slett å modellere finansielle markedet og rentemarkedet. Om du kaller det banker eller hva som helst, om det er Norges Bank som ligger der, eller andre banker, det får nok være det samme. Men det er dette bank, eller finansielle systemet som bedriftene står overfor. Det vi prøver å gjenspeile med dette, det er rett og slett å si at her er investeringsalternativene, folkens. For det første så har du veldig gode avkastninger i starten her. Etter du kommer opp til punktet Z, som vi har touchpunktet på, så ser du at den linjen blir brattere enn den her. Da blir den slakk fordi den krommer, mens den går videre rett opp. Så det vil alltid være slik en optimal vei å gå, det er å følge den opp dit, og så fortsette med den opp sånn. Så det er alternativkosten for en investering som finnes der. Jeg skal vise dette mer i praksis også, hvis dere vil se på det lideren rett etter klokken 4 i en oppgave. Den andre, da selskapet som dere ser, den vil ta beslutninger, og den vil investere fysisk inntil punktet sett fra den investeringen, initielle formuen han har på punktet A, der nede på aksen. Og så ser han det at etter sett så kan han like at sette pengene i banken. Men da har jeg sagt til dere det at alternativet når han slutter å investere, det han ikke investerer, det gir han tilbake som utbytte. Og det går til investorene. Så bedriften i seg selv skal ikke sitte med kontanter. Det betyr at hvis det skjer noen alternative og mer positive investeringer, så kan du også hente pengene tilbake igjen fra eierne. Slik at du får en dynamikk mellom eiere og selskap. Det er litt verre enn som det høres ut som fra min side nå. Men det er tanken. Og den tanken er god. Og så har vi da med oss at disse aksjonærene og eierne som er representert med sånne nyttefunksjoner som vi hadde oppå denne her oransje linjen, de kan vi kaste ut. Jeg har ikke behov for det. Så nyttekurvene som er faktisk rimelig plagsomme, fordi at de er vanskelig å identifisere, fordi vi har 1000 kanskje aksjonærer, så er det 1000 nyttekurver. De kan jeg kaste.
Det med det jeg står tilbake igjen med, det er kun den K-en som jeg får for det finansielle markedet og den fysiske investeringsalternativen. Og da har jeg separasjon klar. Eieren kan jeg bare kaste ut. Den som skal gjennomføre dette for selskapet er ledelsen. Og ledelsen har en norm å følge. Og den normen skal jeg fortelle dere i det kurset. Hvis ikke han gjør det slik, ja, så bør han bare få sparken med en gang. Først som sist. For hun gjør ikke han jobben sin. Ok. Det var den, og da sa jeg også muligheten for å trekke opp med flere eier og så videre, uten at jeg behøver gå inn på det. Det er det jeg startet med. Sist gang, det var rett og slett behovet for å sette opp en sånn formelle metode på basis av den tanken som den figuren der representerer. Men før vi gjør det, så vil jeg gi dere litt av denne bakgrunnen, slik at dere har med dere den finansielle matematikken som er nødvendig. Og det blir en repetisjon. Og det regner med at dere trenger. Men dere har jo hatt denne matten her fra før. Kanskje ikke alle deler, men i alle fall store deler av. Jeg forventer det med at dere stiller spørsmål hvis det er behov for det. Jeg er jo rask når det foregår slike ting som det her. Men pass på at dere kan da eventuelt bruke dette senere i et opptak. Eventuelt så har dere også alle utregningene som er i min PowerPoint-presentasjon. Det vi begynte litt forsiktig med, det var rett og slett å fortelle dere hva som kommer inn og hva som kommer ut. Det vil rett og slett kontantflyten, og når tid vi beregner det på tidspunktene. Og det setter vi opp i en tidsakse, og så klassifiserte jeg noe, hva fordeler og ulemper du har på en investering, og vi har vært enige om at kontantstrømmene kan se slik ut. De har egentlig alle mulige former. Der er ingen begrensninger her. Det ser dere kanskje også utifra dette. Men A og B er ingen problemer. Vi må nok diskutere C, D og E litt nærmere under metodeproblemer. Vi skal løse det. Selv om det kanskje ikke alltid er like enkelt å få det til. Ok, der begynte vi. Vi setter opp dette her rett og slett at vi ønsker og se hvordan vi kan flytte penger bakover i tid. Legger dere merke til nå at jeg bruker K1 som ett år frem, og K0 det tidspunkt i dag. Så den enkle oppsettet vi har per i dag, det er å sette opp K1 som 1 pluss P. Det betyr at P er renten, og den uttrykket som I over 100. Slik at hvis vi har 3% rente, I, så har vi et tall på 0,03. Så vi ganger K0 med 1,03. Dermed så har vi også fått beløpet på slutten av året. Hvis det er K0 er 1, så er det 1,03. Men du kan bare gange og skalere det opp så mye du vil. Du kan sette den K0 som du ønsker det. Det er vel ikke noen problemstilling rundt det. Generelt så kan du bare legge på antall år. Når du da har fått den renten tillagt om ett år, så får du ny rente på 3%. Men da får du rentes renteeffekt. Og derfor så får du den power, altså den potensregningen. Og derfor så får du et generelt uttrykk som sier at et beløp i dag, K0, vokser til det beløpet, K0, og så 1 pluss den desimalrenten, opphøyd i antall år. Da har jeg forventet at renten legges til en gang per år. Merk dere det. Og det kan vi endre. Noen spørsmål så langt? Jeg regner med at den der går greit. Og jeg visste dere noen eksempler. Og dere må gjerne sette det opp slik at dere får disse tingene her riktig. Med 1 pluss 1,12 opphøyd i femte blir 1,76. Det er bare å regne ut på kalkulatoren deres. Og vi får 8,8. Så det vil si at i 5 år, hvis du setter inn 5 kroner i dag, så er det 5 år, så er det 8,8 kroner. Men da må dere igjen flytte dere. 5 trinn til høyre.
eller fyll ut dere langs tidsskalaen, slik at dere sikre på at dere står henholdsvis på K0 og K5. Og det må dere ikke si at vi står på samme tidspunkt. Dere må fysisk flytte dere i tid. Men abstrakt, trekker vi litt ut, så kan dere tenke dere at dere 5 år frem. Derfor så ser det slik ut. Jeg har også satt opp en liten sånn, bare en sånn enkel sak som dere kunne gjennomføre, for eksempel i Excel. Prøv å sette opp den der, og så tenk dere om hva slags formler må dere ha inn i det kolonnen til høyre. Dermed, under de to der. Prøv det. Ellers kan dere gjerne gjøre det på papir og på kalkulator noe. Det går fint. I midlertid, vi må tenke gjennom at det bankene ofte tilbyr, det er at de kapitaliserer ikke lenger per år. De kapitaliserer oftere. De kapitaliserer en gang per måned, for eksempel. En gang hver halvår, og så videre. Så i dette tilfellet så har jeg først sett på halvårsrente. Da forutsetter jeg at pengene blir lagt til etter et halvt år. Så jeg får den renten da inn på min konto. Det er det jeg mener med kapitalisering. Så i løpet av et halvt år så vil dere se at K-halve blir lik det samme som før, men legg merke til at jeg bruker P-halve. Så jeg får bare den P-en, er det en planorente, så jeg må dele den, så er den 3%, da står det 0,03 der, så er den 0,015. I løpet av et helt år, hvis du da går til K1, så legger dere merke til at jeg bruker P-halve. Men da får jeg rente, så jeg har potensen på den. 2. Så da har jeg fått rentesrente fordi jeg fikk halvårsrente. Da får jeg rente på halvårsrenten også, siste halvår. Etter en periode så får du den tilfelle her at du bare ganger med N, men pass på at den totallet der med konstant. Så det totallet refererer seg til hvor mange ganger du får rentene tillagt per år. Så hvis vi øker nå totallet, fra halvår til måned, til uke, til dag. La oss begynne der. Så ser vi at vi har en abstrakt tanke at vi er det M ganger. Så hvis det M er 12, så er det måned. Er det 365, så er det per dag. Så i dette tilfellet så får vi K igjen. Legg merke til at M-en da blir delt ned. P delt på M. Og da får du rentene hver gang M-kapitaliseringer. Og da får du renteeffekt ved at vi får M opphøyd i 1 pluss M, 1 pluss P M-tedeler. Opphøyd i M igjen. Etter den perioden så legger vi merke til at N kommer bare i tillegg til M-en i potensregningen. Men det sier vel seg selv, for du får ikke flere ganger per år, selv om du øker antall år. Men du får det samme da, gjentatt, år etter år, om det er 12 måneder du har. Så her gjør du det. Og da er KN rett og slett en konsekvens av at 1 pluss P delt på M-kapitaliseringer, opphøyd i M-kapitaliseringer ganger med antall år. Så N alltid refererer seg tilbake igjen til tidspunktet du går til. Så, la nå M gå til uendelig. Det vil si, you are in continuous time. Kontinuerlig tid. Og det er en egen introduksjonsbok som dere finner på biblioteket som heter Finance in Continuous Time. Regn med alle dere leser sånne ting som det. Sånn. Men det skal ikke jeg si at dere skal lese. Men det er en fantastisk liten utvikling som vi klarte å få til. Og så slutter vi å regne med R. Vi går over til E. Eksponensialfunksjon. Sånn. Og da kan dere også merke dere det er en konsekvens. Da har jeg faktisk rente hvert sekund. Hvert millisekund. Ja.
continuous time. Og her har vi da at rett og slett E opphøyd til pi ganger n, hvor E er da 2,7, og så får vi Ibsen. Så lurer dere helt sikkert på hva Ibsen er. Jo, han var født i 1828. Så da husker dere E også. Så det er min huskemåte. 2,7, Ibsen. Hvis du har flere decimaler, så må du gjerne gjøre det, men det antall decimaler der er uendelig. Det er ikke et reelt tall, altså. Men det holder med det antall decimalene som vi har der. Og hvis vi da tar 5 kroner i kontinuerlig tid med 12% rente, så er det nok med å ta E opphøyd i 0,12 ganger 5. Så husk på at den opphøyde der, 0,12, hvem er det du ganger 5 med? Ja, du ganger det med renten. 5 ganger renten. Og så har du bare fotskriften E på det beløpet. Og da legger du merke til at det tallet blir 9,11. Husk på hva jeg fikk i foregående periode, 8,81. Dette er det samme, men bare i kontinuerlig tid. 9,11. Så har jeg økt med 30 øre. Og det er derfor jeg sier til dere, klarer dere å finne en bank som kan gi dere renta hvert sekund, så finn det! I dag så er det i hvert fall ikke vanskelig å finne banker som gir dere renta hver måned. Så det er opp til dere. Må i hvert fall ikke bli der dere blir lurt at dere får renta bare en gang per år. For da sliter dere, ikke sant? Får ikke dere, det er 30 øre. Dere sliter ikke. Her er litt eksempel. Og det er Excel igjen. Og det er bare enkelt satt opp. Jeg bare limte inn her i PowerPoint. Og gitt at den er lik 10%. 5 år. Og så legger jeg merke til at M og den 1,6487. Det er E opphøyd i 0,1 ganger 5. Se hvor mange ganger M må ha før han kommer opp i 1,6487. Jeg er i hvert fall oppe i 1000. Han har enda ikke nådd da. Så den må gå til uendelig. Og da kommer han til 87,21. Det er grensen. Det er rett og slett en sånn grensebetraktning som ligger i den. Når M går til uendelig. Ok? Husk nå på da at en eksponensialfunksjon er nyttig for dere. Jeg kan si det slik at en E opphøyd i 0,12 ganger 5, det gir dere en kontinuerlig rente, eller en, et beløp til syvende og sist på E. Og da kan dere bare gange det tallet, sånn som du gjorde her. I dette tilfellet så brukte vi vel 5 perioder, 1 krone, 5 kroner. Så husk bare at det tallet her, x, må stå foran der. Og så ganger du det med e. Så dette er en slags rett og slett en vekstformel. Og da husker dere sikkert tilbake igjen at den ser slik ut. Det må dere passe dere også passe på at når dere sparer penger, så er det akkurat det som skjer. Den bare eksploderer. Bare la pengene stå der. En annen sak som dere må merke dere også, det er at motsatt regnestykke er LN. Slik at hvis du vil gå tilbake igjen og se på endringen, så er det nok med å se på to priser. For eksempel hvis vi har Norsk Hydro her, og du har en pris i dag på 2,50, og i morgen på 2,55, så kan dere faktisk ta avkastningen den ene dagen, LN, til 2,55 over 2,50. Det er avkastning. Det er på en dag. Så det er bare stikk motsatt regnestykke. Går du tilbake igjen da, så er det nok å si 250 ganger med E, og så den avkastningen der, ligger oppe. Og den må du passe på å justere med E igjen. For den går tilbake igjen. Da skal jeg finne 2,55.
Så du kan gå alle veier du bare måtte ønske deg, med du vet at E og LN er motsatte regnestykker. Selv om det ikke er visst her, så bruker jeg kun LN når jeg beregner mine avkastninger. Når jeg gjennomfører min forskning, så tar jeg aldri den vurderingen som sier at jeg tar 255 minus 250 delt på 250. Nei, det er en avkastning, ikke sant? Det er bare å gjøre den der. Men den er kontinuerlig tid, den er diskret tid. Merk også at dette er det samme som å skrive LN til 255 minus LN til 250. Okay? Det er egenskapet som LN har. Da har jeg sagt det. Nå skal jeg ikke si mer. Men det er nyttig at dere har det med dere. For det er veldig greit at dere kan gå begge veier. Så begynner vel egentlig det som vi er ute etter. Vi ønsker å gå andre veier. Vi ønsker å gå tilbake til tidspunkt null. Fordi vi står ofte på tidspunkt null, og vi ser 30 år frem i tid. Så da må jeg ta alle disse neste 30 årene og føre det tilbake igjen til beslutningstidspunktet. Nåverdi. Og det er nåverdi vi bruker som beslutningsgrunnlag. Og det ser vi her nå. Hvordan gjennomfører den endringen? Ja, vi løser den ligningen her på hensyn på den K0-en her. K, N, eller K0, og så 1 pluss P, N. Det var jo sluttverdien. Hva er da nåverdien i samme uttrykket? Jo, det er jo K0. Så, hva gjør jeg? Jo, jeg bare deler på begge sider med 1 pluss P opphøyd igjen. Og dermed så får jeg følgende. Kn, 1 pluss P opphøyd igjen, er lik K0, 1 pluss P opphøyd igjen, delt på 1 pluss P opphøyd igjen. Og den kan jeg stryke. For de som da er interessert i matte, så står her egentlig K0, er lik Kn, ganget med 1 pluss P opphøyd i minus N. Eller hvis dere ikke liker den notasjonen, så skriver dere Kn 1 pluss P, og da ikke minus foran. Så det er nåverdi av et beløp til utbetalt om en år. Så hvis du vet at du får en arv om 10 år på 1000 kroner, så kan du beregne den til å vite nåverdien i dag. Så kan jeg heller si at jeg vet jeg får en arv om 10 år. Kan jeg få den i dag? Det kommer ikke mål jeg har for at den skal være identisk med det jeg får om 10 år. Ja, det er betydelig, betraktelig lavere beløp. Fordi du får rente på de pengene. Derfor nedjusterer du med 1 pluss P opphøyd i N. I dette tilfellet opphøyd i tiende. P må du da bestemme først. Det har ikke vi gjort. De som har rentetabeller, for det har du ikke sikkert hørt om, så er det en sånn kolonne som heter R minus 1, men jeg legger ikke opp til bruk av noe sånt som det. Dette beregner dere på egen hånd. Dere bruker det enkle oppsettet som jeg har sett, så det har ikke behov for noen rentetabeller. Legg du merke til at jeg da tar det jeg fant sist, for to slides siden, 8,81117. Ja, 117. Så bare går jeg motsatt vei. Finner nåverdien. Selvfølgelig 5, når renten er identisk. Da har jeg gått tilbake igjen. Og da legger dere merke til at i stedet for at det blir 1,776 altså, så er her et beløp. 1 pluss P, som er 0,56. Altså et tall som er lavere enn 1. Og da må dere merke dere at jeg fikk det beløpet der på E. Hvis jeg skal ha et beløp lavere enn 1, så da må jeg si E opphøyd i minus 0,12 ganger 5. Prøv.
då vet du att det är ett belopp mindre än det. Så vad gör du för att föra tillbaka igen? E upphöjd i P gånger N. Finnen över i, det är E upphöjd i minus P gånger N. Då har jag gått bägge vägar. Men det har jag bara sagt till dig här, stort sett. Igen, Excel. Få in formlerna som jag har visst dere. Det är en fin måte att träna på. För att du kan förstå vad som sker. Så börjar du ändra lite räntesatser och simulera lite. Okej. Nu måste jag komplicera lite. Vad är det som sker ofta när du håller på att driva en bedrift? Jo, du sitter och snackar om kontantströmmar som du får vart år. Över kanske 5 år, 10 år, 30 år. Så det jag är ute till nu, det är rätt och slett att få ett fast belopp K. Alltså 10 000. Vad är det värt? Hvis jag får det vart år? Nå. Från nu av och fram till ett framtidigt tidspunkt, låt säga 10 år. Så vad är det värt? Och då har jag fått alltså en tidsaxe som jag står på tidspunkt 0 här. Och så har jag 1, 2, 3 bakom till 10. Så får jag alltså plus 10 000 där. Så. Nu har den en räcka. Så det är räcken vi då snackar om. Och det ser ju lite skummelt ut då när vi får slike mattetegn på tavlen, ikke sant? Men det är egentligen helt kurant. För det är bara att bruka den formen för en geometrisk räcke som står här. Så då har jag egentligen genspeglat genom den tidsaxen vad som står där på de 2 första linjerna. Lägg då märke till att bara förenkla lite. Istället för K och så 1 plus P. K 1 plus P i andra upp till K 1 plus P igen. Ja, det går bra det. Jag kan alltså bruka den här formeln hela vägen. Bara pass på att justera den där, hur många år det snackar om. Och få den tillbaka igen. Men det är tungvind. Det tar fryktligt lång tid. Och det syns inte vi ska bruka tid på. Så det vi gör då, det är att vi sätter K utanför. Och så får jag 1 plus över 1 plus P. I 10, eller här i detta tillfället, N uttryck. Nu jag då har den räckan där, så är det enkelt för mig att bara bruka formeln för en geometrisk räcka. Den vet jag ser slik ut. A1 gånger med Kn minus En och K minus En och under bruksträcken. Så må jag bara veta att vad K är. Vad är K? Och vad är A1? Jo, A1 är 1 över 1 plus P och K är 1 över 1 plus P. Då har jag bara sett in. Och det kan vi då utforma liksom det som står här. Sätt in den första A1, 1 över 1 plus P, gånger med det uttrycket som kommer i etterkant. K upphöjd i N minus E1. Over K minus E1. Så man har bara sett in för alla uttrycken. Och det kan jag då uttrycka lite annorledes. Ser det lite komplicerat ut på dessa bröckerna. Men det är bröckregning. Då kan man behärska alltså för att få den där till. Men det är, jag ska inte förlänga det att du ska sitta och regna bröck här. Så jag går lite raskare fram och säger att detta uttrycket blir plats så pass enkelt att K0 idag är lik att sätta upp den årliga kontantströmmen K. Och den må du gärna flytta helt föran bröcken, sitta ner på bröcken i hela tatt. Det är inte något problem det heller. Bara flytta helt föran. Slik att bröcken ser slik ut. 1 plus P upphöjd i N. Minus en. Over P. 1 plus P upphöjd i N. Och då har du en formel. För vilket som helst belöp. K. I vilket som helst antal å. För vilken som helst ränta. Novari. Det var många uttryck där. Det är bra. Några frågor till den?
Jeg har også utregningen for de som er interessert i det, helt i detaljer. Slik at dere kan til og med føre frem til den sluttledere. Men det er lite rann dere må gå to trinn lenger fra den for å få den enkle formelen. Men jeg har valgt å ikke vise den. Ta litt plass da. Er det greit? Og den K-en, denne her, denne brøkken som gjenstår uten K, den kaller jeg A. Annuitet. Og så henviser jeg med to fotskrifter. N er antall år, og P er renten. Og da kan jeg flytte hvilket som helst beløp K, og hvilket som helst antall år, og hvilket som helst rente, til Norge. I dag. Denne må dere huske. Den er viktig. Så da har jeg lært dere Norge med geometriske rekker. Og legg da merke til at vi kan finne den ved å skifte ut, altså. Vi vet jo at K er konstant, så du kan sette inn for hvert ledd, alle sammen. Men det betyr enklere å forholde seg til kun én form. Ok, da er vi igjen klar. Da har jeg noen eksempler. Her er et tilfelle av at 5 år, 5 kroner, 5 år, 12% rente. Det er bare å bruke denne formen, og du får 5 ganger 3,6. Sjekk! Please, sjekk nå dette. Det er det jeg mener med å regnskrive notatene deres, slik at dere virkelig kan skjønne hvor disse tallet 360 kom fra. Da får jeg 1802. Hvorfor får jeg 1802? Summen av 5 kroner i 5 år er 25. Hvor i all verden er 1802 fra? Ja, det kan dere se i tabellen under. Vi kan starte i dag. Vi har en nåverdi på 1801. Det er starten på tidspunkt 0. Så går jeg 1 år frem. Da er på slutten av år 0, år 1 altså. Så da er jeg på første linje her. Da får jeg rente på 2,16. Sjekk. 0,12 av 1802. Det er 2,16. Jeg har brukt bare to desimaler. Summen av disse to er 1802 pluss 2,16. Er da utgående balanse i år 1, 2019. Så tar jeg ut 5 kroner. That's mine. Husk på at jeg tar det ut i slutten av år 1. Altså, år 1, det vil si fra 0 til 1. Sånn. På linje 1 her. Ok, jeg tar ut 5 kroner. Ja, men da har ikke jeg 2019 lenger. Jeg har 15-19 når jeg går inn i den nye året. Så får jeg rente på det. Litt mindre enn 2,16, ikke sant? Selvfølgelig, for jeg har tatt ut 5 kroner. Jeg får 1,82, som jeg legger til. Sånn, jeg får lov å legge det til. Jeg får det med banken min. Det er 17,01. Så tar jeg ut nye 5 kroner. Det er 12,01. Ny rente. UB. Jeg tar ut nye 5 kroner. Med andre ord, jeg har forklart alle ledda i hele den overuttrykket, hele den rekken, ved hjelp av den formen som den geometriske rekken gir meg. Så den A-en der, den er meget god å ha. Så, hvis dere vet dere får 5 kroner ja, hvert år fremover i 10 år, så vet dere nå verdien på den. Men da må dere være enige om at renta er noenlunde stabil, ikke sant? Renten kan sikkert være 3%, 4%. Så kan dere regne det ut. Spørsmål så langt. Med andre ord så er det forklart annuitet.
årlige beløp. Annuity. Årlige beløp. Det blir ofte også sagt som årlige gjennomsnittsbeløp. 5 kroner. Så hvordan får jeg 5 kroner? Jo, enten så har jeg en overi på 1802, eller så har jeg en sluttverdi på 20... Ja, hva må jeg ha? Det kan dere også regne dere frem til. Men det skal dere få lov til å gjøre selv. Så bare pass på at dere gjør disse tingene riktig. Dette er nåverdien. Finn sluttverdien da, for eksempel. Den har jeg allerede gitt dere. Gå hjem og jobb litt. Sånn. Det blir null øl på kroa i dag. Det blir regning med matte i stedet for. Ingen høstferie. Nå skal jeg ta noe som dere ikke får som pensum, som ikke behøver sitte og huske på så veldig grunnig. Men jeg skal først vise dere denne her i en endelig rekke. Men det som er spennende egentlig, hva det blir når det blir en uendelig rekke. Men jeg må gå gjennom denne her først. Så i dette her, hvis vi da antar at K stiger i takt med prisstigningen. Så i stedet for at den er konstant på 5, så stiger den med prisstigning på for eksempel 2%. Og den kaller vi ofte 1 pluss G. Og det G en bruker rett og slett fordi at jeg skiller den fra P, som er renten. Da sier det slik at det første året som jeg neddiskonterer K-en, andre året så får jeg veksten 1 pluss G, men jeg må neddiskontere med 2 år, så jeg kan gjøre den her. K0-en, hvert ledd. Men da får jeg 1 pluss G her oppe også i tillegg. Ikke sant? Men ikke gjør det på første leddet. Gjør det på andre leddet og utover. Det er viktig. Jeg tror ikke gjør det på alle først. Som dere ser, så er ikke det på første leddet. Så går han opp til henholdsvis G, som går opp med N minus 1. Og 1 pluss B, som går opp med N ganger. Fordi jeg begynte å 2 med 1 pluss G. Formel for en geometrisk rekke her også blir slik at nåverdien er 1 pluss P opphøyd i N minus 1 pluss G opphøyd i N. Og over brøkstreken, den samme 1 pluss P opphøyd i N, ganget med 1 minus P minus G. Dette er en endelig rekke, og er nok ikke noen ting som du sitter og husker på. Så er det ingen grunn til at du skal gjøre det heller. Men det er kanskje greit hvis du for eksempel tenker at en kontantstrøm 5 første året, og deretter en annen kontantstrøm. Da kan dere bruke den, og da får dere ha dette som et oppslagsverk. Ikke sant? Så kan dere bruke det her. Men jeg skal ikke sitte og huske på det i det kurset, for det er bare en middelvei, mellomvei for oss. Det er bare lite eksempel på det samme. Her har vi med vekst. Så i stedet for at det var 18,02, med vekst her på, i dette tilfellet, 8%, så ser vi at det blir 20,78 i nåverdi. Så vekst er viktig, fordi nåverdien stiger. Og du kommer ikke da bli overrasket over at du har noen politikere som snakker om vekst. Stridsledere som snakker om vekst. Jeg vil ha vekst. G. Så. Nå var de. Så med en gang de får en G som er større enn 0, så husker bare at børsverdien stiger. Fordi nåverdien er børsverdien. Så ikke bli overrasket. Men det er vel egentlig ikke det som er sluttstykket vårt. Her er en liten forklaring på hvorfor den 20,78 på samme måte som før. Men i denne gangen her, så skal jeg ikke bare ha 5 kroner. Jeg skal ha vekst på 8%. Så legg merke til uttakene mine. Uttakene er ikke lenger 5, men 5 ganger 1,08. Korrekt. Sjekk tallene mine. Jeg er akkurat det samme som jeg gjorde når beløpet var konstant. Nå skal jeg ha en vekst da. Og du ser at dette stemmer. Han går rett ut. Og han går i null. Sånn.
Det står den siste uttaket mitt, 6,802. Det stemmer jo direkte med UB-en. Samme som man gjorde her. Siste 5-kronestykket her. Det stemmer helt overens. Her. Nydelig. Sjekk. Men det er dette som er det jeg vil frem til. Det er når jeg utvider den her til uendelig tid. Og da vet jeg at 1 pluss p, 1 pluss g over 1 pluss p, i og med at g alltid er mindre enn p, så er det uttrykket mindre enn 1. Når jeg hever den til en uendelig, så blir den 0. Dermed så kan jeg rett og slett stryke den. Og uttrykket blir såpass enkelt som det der. Så det er 1 over p minus g. Så, hva vil da en verdi på en børs for et selskap være hvis kontantstrømmen er 10 kroner? Jo, med 12% renta, så er det delet på 0,12. Sjekk tallet hva det blir. Og så legger jeg på 8% vekst. Og da tar du K og deler på 0,04. Sjekk resultatet av det. Det er en helt annen størrelse. Så du skjønner meg igjen hvorfor det vil ha vekst. Sånn. Eksempelet. Eksempelet er godt, fordi det har vært mye sånn diskusjoner om vekslingsavgifter og slike ting. Noen blir jo ruinert, påstår jeg. Ja, vel. Men løsningen er enkel. Den står der. Hva betyr det her? Ja, la oss si det at du har leiebeløp på 5000 i evig tid. Ja, da kan jeg finne ut hva du behøver å sette i banken. Med prisstigning. For å finansiere i evig tid. Det er leiebeløpet. Så, du kan godt si det er 380.000 som jeg finner her. Med den K over K, P minus G. Ja, det er det du må sette i banken. For å betale den leia i evig tid. Så da kan du faktisk bare gitt at gitt at du får komme over en sånn situasjon, så er det faktisk nok med å sette opp her, i dette tilfellet 5000, og så renten minus veksten på 2% som er prisstigningen, så får du 0,06, og du får 380.333. Det er det du må sette i banken, og så betaler du fra en konto som du ser igjen, før det er behov for det igjen, om uendelig tid. Så måten jeg forklarer dette på, det er å sette inn deg 380.000, få rentene, ta et uttak første år på 5000 som du betaler. Du sparer 1600 fordi du får mer renta. Du får 6600 i renta. Så du har 1600 igjen. Det legger du til og du får 85000 i utgang av året. Så året 85000 så får du rente på det. Betaler du prisstigningen, da betaler du 5100. Og så har du ny sparing fordi du har 1700 du har fått utover de 5100. Og så sånn fortsetter du. Til slutt så kan du bare fortsette uendelig tid, og du vil aldri komme til kort med pengene dine så lenge du har en vekst på 2, og du har en rente på 8%. Så da kan du si at i stedet for å betale 5000 kroner hvert år med vekst, fra en konto som jeg har gående, som jeg passer på at jeg betaler det som drift, ja, så setter jeg pengene inn på en konto og sperrer den, og så lar det gå. Da vet du nøyaktig hva du må betale for den tomten, tilsvarende for en bygningsavgift. Med prisstigning. Annuitetsprinsippet. Skal vi gå på neste?
Og da er det pause. Ha en god pause.